aldri en fest uten en god bløtkake. Og en god bløtkake, det forutsetter at du har et luftig, saftig og godt sukkerbrød. Og det å lage det er faktisk veldig enkelt når du bare vet hvordan du skal gjøre det. Og det skal jeg lage nå. Da tar jeg 5 egg. Veldig fint hvis du har rukket å ta dem ut en stund før du skal lage, sånn at de har rukket og blitt romtemperert. Og så bruker jeg helt finkornet sukker. Hvis du får tak i det i butikken, så er det det beste. 200 gram opp i mikseren med det. Og så skal jeg mikse til at dette blir en luftig eggedosis nå. Det tar 6-7 minutter. Luftig eggedosis her, med masse luft i her da. Og da er kunsten å klare å bevare den lufta som vi har fått inn, når vi skal ha inn mel og bakepulver nå. Til 5 egg så er det altså 200 gram med sukker, altså 40 gram sukker og 40 gram hvetemel per egg regner med. Hvetemel oppi sil, og 1,5 teskje med bakepulver. Tar det gjennom sikten, sånn at vi er sikre på at det ikke blir med noe melklumper inni røra. Og så får vi luft i. Og det er jo det som er hele hensikten, å få mest mulig luft, bevare mest mulig av den lufta som er her. Sånn. Og så skal vi røre her inn nå. Og da gjelder det om å ha litt sånne kontante bevegelser. Vi skal beholde lufta, og så skal vi få alt melet inni. Mens at eggedosisen ble piska, så smørte jeg form 24 cm i diameter med formfett, la bakepapir i bunn, tok jeg en teskje med hvetemel som jeg har ristet rundt i formen her nå. Steikovn, den har jeg sett på 200 grader nå. Og når jeg setter formen på den nederste rillen i steikovn, så skrur jeg samtidig ned til 170 grader. Skal kaka steke i ca. 35 minutter. Mens sukkerbrødet steker, så skal jeg lage en vaniljekrem. Og da starter jeg med å ta 5 dl med melk og varme i en kasserolle. Opp til kokepunktet med melka. Imens så skal jeg røre sammen 120 gram sukker. 2 teskjeer med vaniljesukker. Nå har jeg sånn heimelaget vaniljesukker. Hvis ikke du har det, så kan du gjerne ta en vaniljespann som du deler i to, og så skrape ut frampå. Og så har jeg 5 eggeplommer. Skal vi se. Og til motsetning fra de hele eggene som jeg bruker til sukkerbrød, som gjerne skal være romtemperert, så er det faktisk enklest å dele opp et egg i eggeplomme og eggehvite, hvis at egget fremdeles er litt kaldt, fordi at da er eggeplommen fastest. Så det kan du gjøre. Og så bruker jeg 3 teskjeer med maisena. Nå har melka mi kommet opp til kokepunktet. Tar jeg halvparten cirka av melka, heller opp i den eggeblandingen. Så rører jeg her nå til at sukkeret er oppløst. Og så heller jeg her tilbake opp i kasserollen. Nå kan jeg kjenne at den begynner å bli tjukkere. Nå begynner det å boble. Nå er vaniljekremen ferdig. Se på det. Ser helt fantastisk ut. For å være sikker på at jeg ikke får noe klumper i den, så siler jeg den. Sikker på at jeg får med meg alt gjennom silen her nå. Da er det bare å sette vaniljekremen til avkjøling og vente på at sukkerbrødet blir ferdig. Pinnen er helt tørr, kaka er ferdig. Rister. Da er den saftige, deilige bløtkaka klar for hvilken som helst fest.